Vi på vei mot en mulig sjette masseutryddelse, men vi ikke der ennå, og det betyr at det faktisk mye vi kan gjøre for å unngå dette. Det aller viktigste vi må gjøre, det å ta vare på tilstrekkelig areal, store areal, og da areal der hvor artene ikke der hvor det billigst eller mest hensiktsmessig for oss å ta vare på arealene. Så må vi også redusere vårt fotavtrykk på andre måter, primært gjennom jakt, redusere forurensning og så videre. Men aller viktigst i fremtiden blir altså å gjøre noe på alvor med klimaendringene.